Gratulerer med dagen, alle sammen. Veldig hyggelig å se at så mange fant veien til denne lille seremonien. På vegne av Trygve Gulbrandsens venner ønsker jeg velkommen. Det er en gledens dag for oss i venneforeningen. Endelig har Trygve Gulbrandsens byste fått en sentral og flott plassering her på Mysen Torg, etter å ha vært ute av bybildet i et års tid. Vi ønsker å rette en stor takk til Ragna Gulbrandsen, forfatterens datter, som har kostet på plaketten, som er pålimt bysten nå. Og vi ønsker å takke Mysen Rotary for støtte til å få en ny belysning på skulpturen. Og vi ønsker også å takke Eidsberg kommune for å ha tatt oss med i prosessen rundt plasseringen av bysten. I dag skal vi, dere skal få høre litt forskjellig. Først vil Anne-Britt Stensrød, nestleder i Venneforeningen, lese et dikt. Så vil ordføreren komme inn med noen ord før Ragna avduker. Og til slutt vil Johan Hovdedalen fra Mysen Rotary også lese et dikt. Da overlater jeg ordet til Anne-Britt. Når vi nå minnes Trygve Gulbrandsen, minnes vi også hans samtid og hva som preget dem sterkest. Og da kommer vi ikke utenom 17. mai-feiringer. Trygve Gulbrandsen skrev 17. mai 1945, som Hovdedalen leser for oss om litt. Men det er også et dikt som heter 17. mai 1940, skrevet av Nordahl Grieg, og for første gang lest av ham selv fra Tromsø Radio, nettopp den dagen. To samtidige forfattere, sterkt preget av et Norge i krig. Den ene satte ord på sorgen, den andre på gleden. Jeg leser noen vers av Nordahl Griegs dikt 17. mai 1940. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Der stiger en sang over landet, seirende i sitt språk. Skjønt hvisket med lukkede leber under de fremmedes åk. Det fødtes i oss en visshet. Frihet og liv er ett. Så enkelt og så uunnværlig som menneskets åndedrett. Vi følte da trelldommen truet at lungene gispet i nød, som i en sunken ubåt. Vi vil ikke dø slik en død. Nå slåss vi for rett til å puste. Vi vet det må demre en dag, da nordmenn forenes i samme befriede åndedrag. Vi skiltes fra våre sydpå, fra bleke, utslitte menn. Til dere er gitt et løfte, at vi skal komme igjen. Her skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen. Sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet. Hver fallen er bror og venn. Vi har de døde med oss den dagen vi kommer igjen. Kjære Ragna. Kjære venner av Trygve Gulbrandsen, kjære alle fremmøtte. Det er nok en stor dag for oss i Eidsberg kommune, når vi nå skal avduke bysten for Trygve Gulbrandsen på ny plassering her på Mysen Torg. Og som vi hørte i stad, dette har fått en ypperlig plassering. Vi har mange målsetninger i den fine kommunen vår. En er at vi skal bli
Østlandets mest attraktive småby, som jeg sier mange ganger. Og skal vi bli det, så må vi ta vare på historien vår og identiteten vår. Og at vi får denne bysten avduket i dag, er enda en liten brikke på den veien. I fjor så avduket vi statuen til Vilse, også på 17. mai, på Kulturtorget. Og denne 17. mai så skal vi da ytterligere både hedre og løfte Trygve Gulbrandsens minne. Jeg er veldig, veldig glad for at vi har fått en aktiv venneforening etablert de siste to årene, som nå jobber for å ta vare på og utvikle og fortelle om det enormt flotte forfatterskapet som Trygve Gulbrandsen sto for. Jeg har gjennom Ragna og mye av det jeg har lest og hørt blitt enda bedre kjent med Trygve Gulbrandsen, som jo var omtrent, vi kaller en multikunstner, en ikke bare stor forfatter, han var en stor journalist, han var en stor idrettsleder, han var en meget dyktig tegner. Og også gjennom venneforeningen så har vi jo både hatt utstillinger med tegningene og løftet de ytterligere fram i lyset. Og så jobber vi for mange konsepter sammen. Det kommer vi til å høre om senere også. Jeg vet at de aller fleste som er her i dag kjenner godt til historien om Trygve Gulbrandsen som en av Norges mest kjente forfattere. På 1930-tallet, når trilogien Bakom syngerskogene kom, så solgte de bøkene i over 12 millioner eksemplarer, oversatt til over 33 språk. En fantastisk historie som det er både vår plikt og vår ære å fortelle til skoleungdommene, ikke bare i Eidsberg, men også ellers i landet. Og jeg er veldig glad for at både bøkene trykkes i nye eksemplarer, og det er også snakk om å lage ytterligere en film om trilogien. Så dette er en stor dag for Eidsberg, stor dag for Nysenby. Jeg er helt sikker på, Ragna, at dette også er en stor dag for deg. Og da skal vi avduke bysten, og veldig, veldig imponerende at Ragna selv kommer til å foreta den. Og så skal vi også ved bysten etterpå legge ned en krans i fellesskap. Vær så god, Ragna. Overlater vi ordet til Johan Hovdedalen. Trygve Gulbrandsen kom hit til Eidsbergbygda i 1940. Han hadde da lagt bak seg det meste av sitt forfatterskap, og var blitt ikke bare kjent i vårt land, men også den viden om. Trygve Gulbrandsen i sin periode her, så var han medlem av Mysen Rotary Klubb. Han var chartermedlem, det vil si han var av de som startet denne virksomheten i denne foreningen Mysen Rotary i 1955. Rotary Klubben her i Mysen mente da at det var riktig å prøve å samle penger til å reise denne bysten, og gjorde en del praktisk arbeid i den forbindelsen, slik at det ble en realitet. Den har vært litt på vandring, men får nå sin faste plass her i dag. I tillegg så har vi nå den siste året satt på enda et lite pluss på denne bysten, da den nå har fått en belysning her nedenfra og opp. Så fra
Og med nå så er det ikke bare Trygve Gulbrandsen som minnes om det opplyste mennesket, men nå blir også bysten enda mer opplyst. Han skrev ikke mye eller mange lyriske emner. Det var romansjangeren som var Trygve Gulbrandsens måte å skrive på. Han skrev likevel 17. mai 1945, som jeg har fått i oppdrag å dele med dere. Det lyder slik. Aldri før har grunnlovsdagen vært mer alvorlig som i dag. Blodets levende skarlagen, rødere enn noe flagg, føyer seg om Eidsvolls verke, som er tifold blitt forsterket gjennom krigens gru og nød. Tapre landsmenn, strid og død. Under gny av krigens våpen ble vår grunnlov en gang til, og den bæres nå til dåpen gjennom angst, død og ild. Bæres av hvert barn som døde, og av hver heim som ble lagt døde, førtes som et blodig skjold fram mot krigens makt og vold. Opp av tidens stormflod hever seg i dag en kjempehånd, rakt til ed for alt som lever i vår gamle grunnlovsånd. Rettens vern til alle sider, grunnfast trygt for hver som lider under løgn og vold og rån. Det er Norges gamle lov. Takk alle sammen for at dere delte denne stunden med oss, og ønsker dere alle en fortsatt fin 17. mai-feiring. Takk!